Hallo, det er Chris, og velkommen tilbake til en ny vlogg. Denne vloggen kommer ikke til å vare lenge, jeg lover dere. Jeg holder aldri det jeg sier, jeg vanligvis, men i videoene, men jeg gjør jo det når jeg skriver på Facebook, og når jeg skriver overalt og andre steder. Nå kommer dere til å se sola opp forbi meg, så jeg gjør sånn, så ser dere sola opp forbi meg. Nå sitter jeg i stå, for dere har sikkert vifta, eller varmeovnen til, ja, til huset i stua. Jeg har et headset på meg, det bruker jeg når jeg spiller PlayStation. Jeg kan bruke det når jeg vlogger litt av stage prep, men forhåpentligvis så kan jeg bruke telefonen. Men nå bruker jeg headset-mikrofonen min her, og selve headsetet. Jeg vil bare takke for 35 abonnenter, og så vil jeg også takke for støtten dere gir oss, sant? Det er vel ikke akkurat så mye nå, men de som allerede gjør, de som faktisk gjør det, dere er flinke. Jeg er glad for at jeg er faktisk glad for at jeg holder på med YouTube med dere her. Dere gir meg glad når jeg lager videoer. Og når jeg lager videoer, så blir jeg også selv glad. Men når jeg stekker Far Cry, og dere faktisk ikke ser dem, så blir det litt mer sånn, ja. Sant, men det skal gå fint. Så jeg vil bare takke for 35 abonnenter, og så får støtten dere gir oss. Så får jeg heller lage et par vlogger når jeg ikke er fra min. Her på Åkra. Den giveawayen, skal vi ha på, den skal jeg kåre vinner på. På Røde Korsland, så det er bare å henge seg på. Jeg skal gi ut, hvor mye jeg skal gi ut, det var vel rundt om, ja, cirka fire ting. Så jeg fikk det får jeg i casen i gruppene, så jeg ikke likte. Så jeg skal gi til dere. Hvis dere vil være med trekning, så må dere abonnere på kanalen. Det er 1. Så må dere også like videoen. Det er 2. Like denne videoen her også. Da det er viktig. Kommentere hva du heter på Steam, det var 3, og så var det siste, det var å, ja, bare vente, sant, så kommer dere, og så sender dere melding på Steam, eller så kan du leie seg med mail og de, så sender jeg deg mail hvis du har vunnet. Ja, så det ble en korte vlogg dette her, 3 minutter, finner du flott det. Kommentere gjerne hva dere synes, abonner gjerne på kanalen, like videoen. Snakkes.